på det hjemmepublikum hverken ønsket eller forventet. Fint over på Maigård. Tilbake inn til Sandberg. Peta Maigård. Klarer den å gå hurtig og presist 08. Seknini med mye plass. Avslutter! Og 1-0 til Sarpsborg. 08 signert 98. Rafik Seknini. Og det fullt fortjent. Etter at det har vært total enveiskjøring. Se hvor pent de setter opp... Høyrefoten til Vikne. Et touch på brystet, og så klasker han den bort I det lengste hjørnet. Det jo ingen som har noen gang lurt på kvalitetene. Det en bra ball fra Vevatnet. Tripic banker den inn mot Dødland-Le, så får han avsluttet sitt her. Rett for Viking og Dølland. Ser den igjen her starte med langpassningen til Vevatnet. Og så det innlegget til Tripic som godt. Klinker den inn med strak rist. Mangler det bare samme kraften I avslutningen til Jan-Erik Dølland. Og ikke minst også mange meter I løpet av en kamp. Både på venstre og høyre side, bekkene. Med en god takling. Så ut at han var på ball der, Jobe. Agnes har dratt frem det gule kortet. Kanskje greit, som vi ser I reprise. Litt på ball, men... tar veldig så mye bein der. Han trent samtidig på ballen og beina. Tar det hurtig. Prøver å overraske Viking litt. Står at det mener å vente lenge, men det gikk akkurat. Opp på Dølland-Le. Seknini tett opp I umiddelbart. Det blir frispark for hjemmelaget her. Gult kort også til Seknini. Det så strengt ut. Så det som han var på ballen først igjen, men kanskje det jeg som... favoriserer forsvarende lag to ganger på rada, for ser det ut til at det også korrekt. En liten ballberøring fra Dølland-Le som skiver ballen vekk fra foten til Seknini, som da bare treffer bein og ikke noe ball. Det ikke på grunn av den voldsomme forskjellelsen at han får det gule, men for at han fratar Viking en potensiell bra kontringsmulighet. Som kipper den retning Bjørsjol. Tebo har lukta lunta og feier ballen vekk. Dette har vært en fryktelig skuffende omgang av Viking nok en gang, får vi si. Kjetil Haug og Sarpsborg 08, de var de som klinket til fra start der. De fikk 1-0. Etter det så har ikke noen Viking vært litt mer med, men når vi summerer opp etter de første snart 45 minutter spilte her, så det fryktelig lite Kjetil Haug har måttet foreta seg bakerst der hos Sarpsborg 08. Og ikke bare at de ikke har fått testa keeperen til hjemmelaget her, de har rett og slett slitt med å skape noe som ser ut til å kunne bli noen målsjanser også. Det amper stemning her. Viking har vært fryktelig gode på hjemmebane I andre omgangene denne sesongen. Vi får se om de har en ny opphenting I seg mot et livlig Sarpsborg 08-lag I denne andre omgangen. Skal I hvert fall få spille. Solbakken. Bjørsjol. Sande Kristiansen med en god defensiv involvering.
onside på Sander Svensen. Her lurer de Sarpsborg-forsvaret. Svensen som står plassert ypperlig og innbytteren leverer ballen på blank gol til Adegbenro overtatt oppgavene til Lars-Jørgen Salvesen som ikke Torp og det bra Og det føles jo litt ut som det kommer helt ut av det blå til Patrik Gunnarsson og Vikings store forergelse. Det et rett og slett et praktfullt medtak av Ramón Pascal Lundqvist. Torp sin passning. Og hvordan han får kontroll på den der, men det lukter jo litt offside, gjør ikke det da? Det synes i hvert fall hjemmepublikum her også. Jeg føler meg ikke helt trygg på at den blir stående. Tar jo ikke noe vekk fra prestasjonen til Ramón Pascal Lundqvist, eller litt selvfølgelig. Han klarer jo ikke å holde seg på rett side, men det han gjør er like fullt svært pent. Gjør noe bytter her nå, så Sarpsborg, vi må først ta denne her. Det Him som har kommet på, Christian Fardal oppsett står klar. Ramón Pascal Lundqvist. Him får tak I ballen også her. Bra gjort av Him. Sterk I kroppen, Fardal oppsett. Smart av Solbakken. Pent løst. Så må Viking spille seg ut av det, og det klarer de. Inn I de siste 20. Patinama til Tripic. Innlegget til Zlatko Tripic, langt bak I feltet. Ballen fortsatt I spill. Dølan Le. Kommer til innlegg. Som får SR Bank Arena til å danse av lykke. To fulltreffere etter at han overtok plassen til Salvesen som midtspiss etter pausa her. Han I hvert fall klar I sin tale. Sarpsborg fortsetter her, Vikne. Maler litt på avslutninga, men ser vi her da, en gang til. Ser vi kanskje ut at den forskjellelsen skjer på utsida av feltet uansett. Og derfor heller ikke noe varprat. Smart av Nolotta å sette I gang kjapt der. Både Solbakken og Fardal Oppsett står og prater litt med hverandre og med... Redusering I skjeen også, som gir enda mer... Optimisme I Stavanger, men her det like før det går ordentlig gærent for hjemmelaget oppsett som I boksen til Viking. Bruker kroppen sin veldig fint her. Medvatnet kommer aldri rundt og på riktig side. Og innlegget jo strøkent. Her kommer Him på overlappen. Margot går innover. Han slipper til Tibling. Gjør det også. Tibling innenfor 16 meteren. Legger tilbake igjen til Him. Bak seg står Vikne. Og det bra. Og avslutningen ikke
ikke så halvgæren den heller. Mikken har fått seg en smell, og samme av Solbakken. Vi ser reprisen. Smart av Vikten, vi ser at han får en. Men her kommer en siste da. Oppsett I duellen. Spretter hele veien inn til Gunnarsson. Og der det over. Viking snur det.